Om Helgelandskysten er verdens vakreste reiserute, bli med og døm selv. Ja, da er jeg ute av Trøndelag, og så far jeg oppover Helgelandskysten, og det er så vakkert. Og denne gangen kjører jeg forbi Brønnøysund, som jeg har besøkt flere ganger. Men jeg anbefaler deg sterkt å reise innom Torghatten. Og ikke minst Torghatten Camping og Strandrestaurant, som byr på noen kulinariske opplevelser av en annen verden. Og så kommer jeg til Horn og er klar for ferje over til Vegaøyan. Gleder meg! Du kan se en egen video og et eget blogginnlegg om besøket mitt på ville, vakre Vega. Her har du noen småglimt. Her er det hav rundt meg i alle kanter, vet du. Se her, altså. Det er noe rart jeg smiler. Og Vega er jo et glimrende eksempel på hva denne kysten har å by på. Bare se på det her. To vidunderlige dager på Vega er over. Snart Kjøtta, og så videre nordover. Ja, så der er det bare å sette deg godt til rette og bli med på tur. Hvor lang dagens etappe blir, aner ikke. Og når man kan ta en pause fra kjøringa i disse omgivelsene, det er jo bare å kose seg. Se på det her. Dette er Helgelandskysten på sitt mektigste og vakreste. Når det er lunsj og rasteplasser som dette, det er saker, altså. Om jeg er sulten? Ja, for å si det mildt. Men her er det tilrettelagt for fiske også. Det nærmer seg at jeg vil stoppe for natta, og da møter jeg disse. Og så nærmer jeg meg Kilboghamn ferga, men jeg tenker jeg tar den i morgen og reiser til Polar Camp like ved. Jeg blir tatt godt imot av Ståle, lederen for campingplassen her. Fantastisk fargerik kar, som nordlendinger har lett for å være. Og Ståle byr på fish and chips i dag,
Og selvfølgelig lokal fiske, og så nyter jeg noen herlige kveldstimer her ved bobilen. Og så våkner jeg til regnvær. Ja, da reiser jeg fra Ståle og polarcampen hans. Det var en kjempefin opplevelse. Da blir det en ny båttur, og vi passerer selveste polarkirkelen. Om jeg er skuffet over været på siste innspurten av Helgelandskysten? Nei, overhovedet ikke. Se på det her. Da kruser jeg videre og koser meg, vet du, med Ola Bremnes på radioen. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seile de skute. Kan hende du seile tilfeldig som gjest. Dette er mektig, trollsk og vakkert på samme tid. Uansett trenger du et punkt som er fast, der du frakter de skjøre last. Det er nok at det står der og brenner, en trofast gammel venn. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Og en liten kaffepause gjør seg ved. Riktig lei. Og en lampe som gløder i mørket. Og det er klart verdens vakreste reiserute også har verdens vakreste do. Kåret av The Telegraph, en engelsk storavis. Synd jeg ikke måtte på do, faktisk. Men nå nærmer jeg meg Bodø. Endestasjonen for dagen. Og jeg svinger innom Saltstraumen brygge. En fantastisk plass for fiskeentusiastene. Så kommer jeg til Bodø da litt ut på kvelden i pjuskvær. Gå rundt og titte litt og stoppe på Bjørk og ta meg en fantastisk deilig pizza. Og rusle litt rundt etterpå. Nesten ikke et menneske å se. Men været, vet du, det endrer seg fort. Det blir noen timers jobbing i bobilen, og så rusler jeg en tur ned til biblioteket. Dette er noe annet enn i går. Og så treffer jeg et trivelig par som følger meg på bloggen min. De skal til Røst, faktisk. Det var koselig å treffe dere. Det ligger sånn. Og det ble en ordentlig herlig kveld her i Bodø. For en avslutning på Helgelandskysten-turen min. Og i morgen drar jeg videre mot Fauske. Følg med!